Vi skal videre. Men så vil jeg samtidig minne om at alt det vi har oppnådd, det kan veldig lett forsvinne. Fra den konservative høyresiden så ser vi at rettigheter som ble vunnet av forrige generasjon, de under angrep nå. Høyre vil endre abortlova. De vil endre en lov som i 35 år har gitt kvinner en grunnleggende rett til selv å ta de vanskeligste valgene i livet. Høyresiden skal ikke få lov til å stille klokka tilbake. Og igjen! Igjen skal vi stå opp for kvinners rett til å bestemme over egen kropp. Igjen skal vi stå opp for kvinners rett til å bestemme over eget liv. Og igjen skal Arbeiderpartiet stå opp for kvinner, for alle kvinner.